Det ble 40 poeng på Kristoffer. Vi har foreløpig resultatliste. P. Grønberg på topp, 59 poeng. Andre, Jan Vidar Josefsen, 55. Tredje, Stein Grønberg, 53. Knut Ekelund på fjerde med 51. Øyvind Strand, 37. Og Kristoffer kommer mellom der med 40. Og så Øyvind da på 37. Og Harald Løkeren er også 40. Neste kastner. Så 40 poeng er inngangsbilletten til en finaleplass. Neste kaster er Håvard Stube. Første gang han er med og konkurrerer. Gi han en varm applaus. Thank you.
Arne Strandberg. Håvard fikk 33 poeng. Absolutt godkjent.